Vi har altså fått besøk i studio av det norske bandet Kelner. Velkommen, Kenneth Gutterup og Jeppe Paulsen. Takk skal du ha. Takk. Du, Kenneth, du hørte at Klaus snakket litt om da Norge vant over Brasil i VM 98. Det var jo hele Norge, alle ble gale. Alle ble kollektivt sinnssyke umiddelbart når Rekdal skårte der. Hva du gjorde da? Jeg løp og hoppet rett opp i fanget på en kar jeg ikke kjente så veldig godt på den tiden, og kysset han i panna. Hvorfor så gjør man sånn? Nei, man blir, altså, nordmenn er ikke veldig gode på sånt, men akkurat der og da så frigjorde vi et eller annet jeg tror vi aldri har kjent på, hverken før eller siden, altså, kanskje frigjøring av Norge. I 1945. Ja, mulig. Du, vi jo her for å snakke litt musikk. Allerede i 2013 så kom dere med en single som heter Deeper, som gikk inn på klubblistene i Storbritannia, og så fikk dere samarbeid med Morten Harket. Hvordan var det å jobbe sammen med han? Det var utrolig lærerikt. Det klart at the sun always shines on TV, and sometimes even in the studio. Det var liksom den feelingen vi fikk da Morten kom inn i rom og ganske sine. Det var jo enormt lærerikt for oss. Han er jo veldig sånn, han er veldig opptatt av detaljer, så du må være litt utholdende hvis du skal samarbeide med han. Men det er jo en grunn til at han og ha er der de er da. De lar ikke ting bare være tilfelligheter. Det jobbes hardt. Men hvordan ble det dere at Morten Harket samarbeidde med? Jeg kjente han fra før, og så sendte jeg han den låta som heter Nothing is Real, og så tente han åpenbart litt på den, og hadde tilbøyd seg faktisk å hjelpe oss med den. Så det var jo ikke, vi var jo ikke lei oss for det. Den fikk en litt sånn bumpy start. Eller? Ja, den fikk en veldig bumpy start. Vi hadde jo store ambisjoner. Vi var jo her i fjor og skulle lansere den låta, og tenkte at vi gikk ut herfra, og den ble så godt mottatt all, og ting virka så bra. Så vi tenkte at nå tar det helt av. Og så var det var ikke å lande på kuren engang, altså det var å krype de siste 5 millimeter mot toppkanten, og så bare pluff, rett nedenfor. Da ble det helt stille. Hva skjedde etter at det ble stille? Nei, da ble vi litt tafatte, vil jeg si. Ja, jeg husker vi var på vei til det vi trodde skulle bli vårt siste intervju, og da drev vi og sjekket kalenderen for å finne en dag til å drikke gravøl. Det var helt seriøst, altså det var på det nivået. Ja. Det var et intervju med en skoleavis, så vi hadde faktisk planen. Vi sa, ok, nå må vi bare finne en dag, og så tar vi en ordentlig gravøl sammen. Men så snudde det, Jeppe. Ja, det gjorde det. Plutselig så begynte det å tikke inn meldinger fra Frankrike, fra USA, fra Brasil. Det var fans der da, som hadde oppdaget Nothing is Real, og som hadde begynt å ringe og mase til radiostasjonene sine om å begynne å spille musikken vår. Og plutselig så begynte den å poppe opp på både den ene og den andre radiolista i utlandet. Og da, ja, det var mange. De hadde jo også begynt å sende et par av damene i USA, som hadde begynt å sende ut musikken vår da, til radiostasjoner. De hadde feilsendt en del også, så plutselig så begynte vi å høre fra Filippinene blant annet, hvor vi plutselig var på 3 radiostasjoner og på høyt oppe på topp 40-listene rundt omkring. Og så det var da, det bare, da gikk det av seg selv, og etter det så har det bare gått av seg selv. Altså. Ja, det med Filippinene, det var på grunn av en skrivefeil rett og slett. Det var tilsvarende navn som en amerikansk stasjon, så plutselig lå vi inne der. Det er jo helt fantastisk. Men nå har dere gått i samarbeid med par av gutta i Donkey Boy, og ja. Hva resulterer det i? Kato og Kent, de har jo vært fantastiske og produsert den siste låta vår, Nippon. Vi kom i kontakt med dem på grunn av vår eminente manager Arne Aronsen, som kjente dem fra før. Og så skulle vi egentlig bare synge litt, og de skulle gjøre vokalopptak da i studioet sitt. Men så likte de låta så godt at de hadde lyst til å give it a shot. Og the shot is here. The shot is here. Men vi skal høre den ganske snart, men samtidig, dere er jo lege og lærer.
Er det sånn at, ok, de her yrkene, nå de lagt på hylla, nå det skjer? vi hadde opprinnelig tenkt å kalle bandet for Don't Quit Your Day Job, og det, jeg tror vi fortsatt lever etter den regelen. Du, dere skal også spille i forbindelse, en konsert i forbindelse med Sarpsborgs 1000-års jubileum, samme scene som Lionel Richie og Nico Innes, det blir kult. Det blir fantastisk. Vi bor jo i Sarpsborg og kunne være med på å markere tusenårsmarkeringen, tusenårsjubileet for Sarpsborg den måten. Det synes vi et stort privilegium å få være med på. Ja, fantastisk. Da skal vi høre det som kanskje blir den nye sommerlåta, ikke sant? Ja, gjerne det. Nippon. Takk for at dere kom. Tusen takk for at dere kom.